Ja, jag vet inte. Oj, jo, oj, så vi ska komma mot dig säkert. Nej, what? Jag lurar på om det är för det att ja, if necessary. Ja, if det, är, det, det är liksom andra sätt att grand finals. Ja, ja. Så vi vinner finals där. Ska jag säkert slåss mot dig? Nej, nej. What? Okej, men greit. Kommentering. Ja, back to this. Back to this. Ska vi se, kan vi svara bäst start här? Det är Samus har inte fått damage en gång. Samus har ju... Betalger sig. I believe. I believe. Jag tror vi må skifta på... namnet oss. Ja, det må vi. Lua, inte? Ja. Kan vi picka av? P1. Det är visst Picard. Sånn? Ja. Och så P2 är Chicken Armpits. Sånn. Greit. Yeah. Back to the game. Åh! Åh! The DI from Rikstu! Is that the winners round? I guess so. Is it fun? Jo. Ja, greit. Vel, herregud, Duncan er seg. Der fikk flame for hey. Så det er fortsatt... det kan hende at de kan vinne dette her. Det går, det ser ganske pent. Åh, oh, det er dodge. Det var bra. Nice. Der gikk... Åh, nei. Ja, der gikk... Nico Bellic. Se, Clara. Altså, de ligger veldig likt nå. Ja. Combos from Donkey Kong. Oh, nice. Se om jeg klarer å finishe Dark Pit og Samus her. Rikstu, building damage. Var litt forsiktig med Samus siden han har charged shotten sin. Og den er ganske sterk. Oh, han traff med der. What? Jeg er ganske, han satte sikkert på stagebacken her, men han var litt for langt oppe. Oh, der gikk Flames. Flames og Pitag. Nå er det to stocks på begge, men det ser ut som Donkey Kong kommer sikkert til å miste resten av det. Klarer de å finne ikke Rikstu her nå? Ja, akkurat samme måten som vi ser. En front er fra Flames. Gimp. Jeg prøver det. Flames kommer seg opp. Ja, han måtte sørge for at han ikke ble kommet under stagen da. Nei. Det var fint. Se, Det var litt. Fire. Kan... han reddet han. Han reddet han. Han hadde ikke noen kvalg. Footstool. Nei, Cloud kunne reddet. 22 i damage. Den var trist. Ja. Der... Du ødelagte veldig mye for dem. Jep. Vi får se om... Akkurat nå så er det litt likt da. Det er ganske likt. Cloud har sinnssykt mye damage nå. Det var nesten. Prøver på stage spike. Han har full rage, så... Kom igjen. Dark pit. Ja, kom flitting inn igjen. Sweet spot. Da måtte han bruke limitsen sin. Han prøvde seg da. Prøver Targo redd. Det hjelper Rikstu. Ja. Rikstu flyr av gårde. Det ser ganske bra ut for rød team. Rød team. Altså sånn, nå er jo... Ligger Flames litt dårlig an på denne... På denne... SD-en sin. Han kommer seg opp! Oh my god! Hey, amazing. Ok. Nå må han klare å finishe... Jeg tror det blir litt vanskelig helt alene, altså. Ja. Ja, der kommer det. Nå gjelder det bare å ta ut Donkey Kong. Ja, prøver du å se det. Ja. Nice team combos. Det er Rikstu combo. Ja, han prøvde seg igjen. Samme kombo. Jeg er glad i denne komboen der. Ja. Secretly kombo. Nå ligger han ganske stand. Men han har limiten. Ja, han treffer. Kan han få det tilbake?
Nej. Nej, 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 nej. Åh. Nej, där. Åh, det var close. Det var close. Okej, så var det en plus. Yes. Så först ska jag gå till what? Det blir nog blå helt plötsligt. Ja, så. Papper. Ja. I guess. Det var köddet. Vi gör så något. Det är ganska sedd där liksom. Tror du kommer att göra det värre? Samma det. Skadar inte. Så nu går jag till runde 2 och den andra gången är det på Battlefield. Och vi ser om Flames och Nico klarar att få tillbaka. Flames gick aggressivt in. Han går helt flammor oss. Flames väljer stage control istället för combo. Det blir kanske bra för Dark Pit, ja, det är kanske ganska grejt mot Donkey. Han har det. Får drygt så ut av ledge, så är det. Eller ja, edge. Flames spelar ju ganska bra vann, ja, faktiskt. Det, jag säger, det är väldigt synd han suicide när han hade i... Ja. Var jag på 22 damage. Åh, oh, spike attempt. Nej. Nej. What? Det gjorde han lite för tidigt, tror jag. Miss input. Ja, ah, det var lite synd. Ja, där tog Rickard också. Jag gick Rickstö. Rickstö rätt ner. Ser ganska likt. Ja, men Samus har ganska lite damage. Må lite fokusera lite på Samus. Ja, men slutar att fokusera på Rickard. Vi känner att han är monster här. Men det är som teamplays. Men sån är typ jag ser så gör Peter Rickard ganska bra, så bör inte ja, så sova på han liksom. Han leder blå team. Åh, jag prövde sig. Vi visste hva han prøvde på. Cloud også, ja. Ja. Fint. Så, breathing. Cloud det er virkelig nok å kvitte seg med livet til Samus her. Åh. Bra, Rikstu. Overleve. Den var bra. Ok, da gikk stokket til Samus. Endelig, liksom. Ja, det var fint. Ja. Oh. Nej, det var inte. Han tar upp sparken och tar vägen. Flames kommer ju sig uansett. Åh, kommer på den kombon här. Jag är kämpegladen. Åh, se på det där. Det igen. Oh my god. Nu har de övertag igen. Ja. Riks du backet. Ja. Riks du bygger upp damage med en gång. Man kan tänka vara lite för utomordig av och till och gå rätt på down nere. Det kan vara lite lätt att läsa sig gott. Ja. Men nu, där. Åh, han kunde ha gått för en neutral bit då. Eller sambit. Ja, men... det kunde han. Han kunde också ha tagit en CD-B, det hade gått helt fint. Ja, det har brukt. Nej, han brukt show. Jag tror han brukt show. Ja. Riks att följa med. Åh! Ja, var... Nej, det var fel motståndare. Ingen punish på Samus. Det var litt... Nå ligger det litt dårlig om for rødt team her. Det var nesten. Han må save fra Flames. Får inn damagen, det er bra. Klarer han å lese det? Jeg tror han kom til å treffe Nico. Der kom stage back. Han grabbed ledgen to ganger. Nei. Han spiller tvangslig mot tre stocks. Det ser ganske dårlig for Flames. Han er rikstens. Ja. Se om han kommer seg inn. Der. Nei, ja, bra. Så var Pitag bare står der. Og kommer og finisher off med OP. Vi er nødt til å passe oss på det der. Det må vi. Så vi må være flinke på å grabbe med andre der. Ja. 2-0 til Picard forholdet vi inn. Siste match, ikke det? Siste match om Picard og de vinner. Jep. Må du spise? Nei. Jeg kjøpte en Subway, men jeg har ikke spist den enda. Jeg har så ikke begynt på den. Subway. Ok, nå begynner du Final Destination, samme karakter. Nei, jeg har byttet til Pit. Vanlig Pit.
ikke edgy pit. Ja, det er sikkert å ha arrowene på... Ja, kan du styre... Ja, kan fungere litt bedre når du skal sikte på offstage opponents. Ja, kan du snipe? Kan du baite jump? Ja, men jeg tror ikke... Ah, det er cloud! Det er cloud. Nei, synd. Jeg er kjempeglad i den kommoen, ass. Ja, det er den. Men altså, de burde unngå å bruke opp ben for... lav damage, sånn at de ikke staler den. Ja. Så de burde faktisk bare ta den opp ben, kanskje. Kanskje, de kan jo liksom gå for noe sterkt, sånn... Ja, altså neutral B... Fully charged B. Neutraleren til Samus er også ganske, ganske sterk. Ja. Så det går jo an. Litt vanskelig å treffe på, siden... Det er oppbening og multihit, og suger det inn. Ja, det var... Åh, rabbit feil person. Fikk gratis hit på Riksdivå. Vil ha damage'en. Åh. Ah, ok. Men det var en gøy, det var en verdt trade. Ja. Nå er Nico nede på et stikk igjen. Oi. Ja, men Flames holder på sine. Det gjør også Petarg. Ja. Så jeg kan se godt se for meg at dette blir en... Det gikk pits. Jeg skal alltid si at jeg kan se for meg til å bli en shared stock. Da blir det snart. Kombos fra Samus. Det er noe jeg aldri ser her i Gigas. Nei, det er sant. Åh, han har limits. Men eneste han kan drepe med er noe finishing touch. Eller sagt, det kan være Saibu også. Nei, ikke på de damagene her. Kanskje på Samus. Til han har rage, men... Åh, der kom opp her. Der. Åh, bommet han. Der ble det sharestock. Sharestock. Må han passe på det livet der. Ja, men du ser jo Pitar har fortsatt alle tre livene sine. Ja. Du vet, de har en god taktikk der... Riksto er den som går inn hardt, og Samus kan holde avstand. Og Samus er jo også en finisher, liksom. Hvis de bruker det OP-trikset hele tiden. Ja, sant. Så de bruker rundt å finishe, og jeg holder litt på avstand. Mm. Og holde fra lagpartneren sin. Det er en fin teknikk, det. Men det er ganske decent. Det er ganske bra. Det er jo veldig bra. Men de vil jo helst faktisk få tatt liv av han også, for det er sånn at ikke Riksdor kan bruke kjøstak. Ja. Om de får tatt han. Åh, der kom Fair. Nå er det Nico igjen. Åh, gå for Spike. Åh. Han brent limiten sin. Jep. Ja, litt streg. Ja, der kommer... Åh, nei. Da blir det Air Dodge. Ja, han søker på killene nå, men det er dessverre for sent. Der blir det. Case. Det var en ganske tydelig handshake. Det var game. 3-0 til Picard. Så må vi se litt her.